Hei, og velkommen til Volda Student-TVs andre episode av Påskenøtter. I gårsdagens episode så befant jeg meg i Austefjorden i Volda kommune. Og for dere som best svarer på det, så er dere med i trekningen av en konsertbillett til Rocken Studenthus og en middag i kaféen. Plassen vi befinner oss på i dag er ganske spesiell. Kom med. I ungdomshuset vi ser på siden av oss her, spiller jeg nemlig et veldig kjent band fra denne plassen sin aller første konsert. Og med sanger som Silicon i Tatti og Granada, så har de sønkt seg inn i de norske countryfolks hjerter. Hvor er jeg i dag? Vet du svaret? Send mail til adressen nede på skjermen her med navn og nummer. Og gjerne abonner på YouTube-kanalen vår. Ha en fortsatt fin påske!